Ja, där var klockan 13:15. God dag allesammen. Idag är jag lite utanför komfortzonen, lite utanför hemmastudion mitt, så det är möjligt att ljuden inte är lika bra. Då må jag säga ifrån så vi ser om jag får rätta på det och förbättra det. Jag hoppas det är okej. Och inte har jag två skärmar heller, så jag är väl lite mer handikappad idag, men för tror det går bra likaväl. Så då får vi hämta upp presentationen här snart. Jag hoppas att vi ser skärmen, och vi inte måste bara säga ifrån. Samma läs med lyden. Jag vill inte gå och lura på, har jag rätt? Ja, det funkar. Det är bra, det är bra. Jag ser inga fel. Jag har inte uppdaterat datorn nu, men jag tror jag har rätt presentation likaväl. Jag beklagar att jag inte har fått lagt ut denna presentationen. Jag är utestängt ifrån Fide-nätverket på en eller annan grund. Jag har prövt febrilsk att få fixa det, men jag kommer rätt sett inte in. Jag tror pastorn har gått ut, och så är jag ja, rätt och slett helt lost, för att säga det på nynorsk. Jag har folk som prövar hjälpa mig då, men jag har inte fått lagt ut presentationen dessvärre. Och jag ska göra så fort jag får tillgång till alltså få logga in med Fide igen, men förlöpigt så får jag inte det. Det är väl Kina detta och så allt annat. Mitt dröge först är ju nog, ja, alltså idag är tema Bitcoin-universet och då olika intressegrupper. Ida universum, maktfördelning som vi ser på, kommer in på förgreningar, alltså splitting och blockchain, det heter folks på engelsk. Möjligen vi också kommer in på alternativa kryptovaluta, så kallt altcoins. Vi får se hur långt vi kommer. Vi börjar med en kort repetition av digitala signaturer. Det är så centralt att de må sikra sitt skott rätt och slett. Så var vi så vitt inne på noen aktuelle nettressurser. Jeg skal bare vise litt av det også før vi går over på brukergruppen og vi gjør det på forgreninger. Ja, digitale signaturer. Eksempelet her er, la oss si det er brev i form av PDF-fil. Hvordan vil vi signere? Jeg tenker at det skal være helt utvilsomt at det da brevet kommer fra oss, eller meg, og at ingen har gjort endringer på det brevet undervegs. Altså både konfidensialitet, og det er også noe som heter ikke benekting, non-repudiation, er det på engelsk. Altså at jeg kan heller ikke da benekte å ha sendt, jeg kan heller ikke nekte for å ha signert og sendt det brevet. Det er jo en viktig del av digitale signaturer. Du kan sitte på å si at nei, dette er ikke min signatur, dette er ikke det jeg har sendt. Ok, vi kjører brevet gjennom i kvern, som vi kaller hash-funksjon. I slags makuleringsmaskin da, litt avansert makuleringsmaskin, får vi si. Kutter opp i småbiter, men visst system på det likevel, men i alle fall på en slik måte at den omvendte vegen går ikke. Vi får då alltså ett meldingsavtryck eller ett digitalt fingeravtryck på brevet. Och detta avtryck är den hash-värdien. Så det igen vet är ett stort tal. Detta handlar egentligen om stora primtal. Ja. Det är ett stort tal här, men alltså för enkelt skulle kunna säga att det är en text som vi då signerar.
med den private nyckeln. Och då signera, det betyder egentligen bara kryptera det med länsavtrycket med den private nyckeln bara. Det är det de gör. Och det är då själva signeringen. Så sände mig både signaturen, alltså den krypterade med länsavtrycket, så då är signaturen, samman med brevet i pdf-format till mottagaren. Så då går det ju nog följande steg för att checka detta. Det kan först tag i signaturen som jag har sänt. Dekrypterar den med den offentliga nyckeln min eller vår. Och får fram ett meddelningsavtryck. Så långt kan inte mottaka sig något säkert om då han eller hon har fått. Han har bara klart att dekryptera signaturen. Det är inte själv mer. Men han eller hon har fått och brevet. Och kör idag gör han hashkvärni. Får fram ett meddelningsavtryck. Nu bör det vara lika. Och visst det är då, så är signaturen verifierad. Då är det bara ägaren och den privata nyckeln som det upprinnelig är krypterat med, så kan ha krypterat och sänt detta. Så här ligger hela beviset, så att säga. Detta är extremt viktigt. Detta går igen i Bitcoin, i alla kryptovaluta kan vi säga. Det går igen i BankID, i ja, alla typer av digital säkerhet på nätet kan vi tryggt säga. Bruka offentlig nyckel, alltså en privat en offentlig nyckel som hänger samman. Det är helt centralt i så att säga, alla säkerhetslösningar på nätet. Så var den. Och så var vi inom ett par milsåg på Tradeblock. Så vitt jag huxar. Ja, det var den här. Den såg mig på sist. Här har vi rätt sett ett vindu in mot Bitcoin-blockkedjan. Svært nyttig, fordi han gir oss en del opplysninger om tilstanden, altså de siste blokken på Bitcoin, blockkjeden, sier litt om hvor mange transaksjoner ligger og venter, altså den som ligger i den oppsamlingsdelen som heter mempool, altså memory pool. Og sier også noe om hvilke verdier jeg snakker om her. De gule stolpene er verdier, de blå er antallet. Vi ser att det varierar från block till block. Och det vet ju också att i block tränger faktiskt inte innehålla transaktioner i det hela tiden, bortsett från en transaktion, Coinbase-transaktionen. Där belöningen för blocket blir lagad av den som finner blocket. Men den blir lagad efter nya specificerade regler, så att det inte ska vara möjligt att juxa här. Och i tillägg till blockbelöningen så får ju och gravaren gebyr i. Så då vill variera. I ögonblicket är gebyr i ganska låga för det är god plats på blockkedjan och akkurat nu. Helt ni ser de transaktionerna rulla upp här och här ser de och gebyrstörelsen. Ja, fi dividerat med size, så då är det gebyr per byte, satoshis per byte, så det ser. Och det är det som heter vekta byte, alltså efter den nya Segwit-ändringen så gjorde att vi får egentligen plats till mer än, vi får plats till flera transaktioner innanför den fysiska 1 megabyte-gränsen. Så det är en lite annan måte att räkna ut detta på än i gamla dagar, eller säg då, där det var en till en förhåll mellan blockstörelse och hur många transaktioner som passade in. Det ser att fortfarande kan vi få processerat in, eller få behandla en transaktion
Selv med helt ned mot én satoshi per byte. Én satoshi per byte er på en måte minstegrensa. Ja, du kan jo sette null, men da tror jeg den blir liggende. Det var forresten en transaksjon her, så er det 0,79 satoshi. Ja, så ja, det sier at det er noen som er under én òg. Men så ser du at noen er jo da har et ganske høyt, sett et høyt gebyr. Virker unødvendig akkurat nå, da, men det kan være enten en feil, noen som misforstår. Det kan òg være at det er store verdier som skal overføres. Da tror jeg bare at dette må komme i neste blokk, uansett hva det koster. Det kan jo være det som gjør det òg. Det var tre blokk. Vi var innom Clark Moodys dashboard. Ja, kjempefin sak, men nå kan ikke vi bruke mer tid på dette. Massivt med opplysninger her. Spekka med opplysninger. Bruk tid på å studere dette, det anbefaler jeg. Blockchain.com er en annen i annen tjeneste som har også masse informasjon. Informasjon om graveaktiviteten, hashrate gjennom tiden. Ser at det er en eksponentiell stigning her, helt til kineserne begynte å slå ned på denne aktiviteten, og da fikk vi et kraftig nedgang i aktivitet. Hashrate var nesten halvert, mellom 40-50% nedgang. Det er ganske, ganske voldsomt. Og så har vi òg Vi har så mange ressurser. Her er òg fin tjeneste. Bitapps.com inneholder òg masse nyttig informasjon om bitcoin-blokkjeder. Her ser de hvor langt vi er kommet med antall blokker i bitcoin. Hvor lenge er det siden siste blokk ble funnet? Hvor mange transaksjoner som ligger i mempool? Her ser den hele oppover. Og vi ser òg den beste, det smarteste gebyret du kan sette nå, eller anbefalt gebyr, helt ny en satoshi per byte. For hvem som har funnet de ulike blokkene. Dette er jo da såkalte gravelaug. Det norske oversettelse, min oversettelse av mining pools. Det er jo egentlig det det betyr. Et laug, da du kan melde inn maskinen din. Viktig at det er ditt. Ja, vi skal se litt mer på fordelingen av regnekraft og faren som ligger i at de store aktører slår seg sammen og faktisk kan komme over 50% av regnekraften i systemet. Ja, vi har òg en igjen i mylderet av gode tjenester. IanColeman.io anbefaler jeg å gå inn på den òg. Her er adressa til en mnemonic code converter. Altså, her kan du vi snakket jo om hierarkiske, deterministiske lommebøkene. Altså der du lager adresse ut ifra i lista med engelske ord. Vanligvis 12 eller 24 ord. Og hvis jeg går inn på den adressa, kan jeg gjøre etterpå. Så kan de få lage dere et sett med ord og dermed utgangspunktet for å lage uendelig mange nøkler. Eller nøkkelpar, da. Ja. Da var det som vi også sa på sist. Og så er det da brukergruppen i bitcoin-miljøet. Det er klart det er mange ulike
bruker mange ulike motiv. Men det finnes noen hovedgrupper av bitcoin-brukere som vi skal se nærmere på. Det første og vil jeg si viktigste er bitcoin-brukere, og da er det først og fremst fullklient eller fullnode. Brukerne som er viktige. De vet det er de som har lastet ned programvaren Bitcoin Core og, lastet, og da samtidig lastet ned hele Bitcoin-blokket. Og så driver sin egen Bitcoin-node og er helt uavhengig av alle andre i nettverket. Samarbeider med andre brukere for all del, men er likevel helt uavhengig og suverene. Og kobler du da mobillommeboken opp mot din egen Bitcoin-node, da har du gjort det så bra som du egentlig kan gjøre på det området. Da har du full kontroll over det du kan ha kontroll over. Vi har graverne miners, så klart i viktige grupper. Vi har utviklerne, altså programmererne om du vil, så i tre viktige grupper. Dette er de tre viktigste gruppene som vi skal se nærmere på. Vi har også andre grupper. Vi har selvsagt vekningstjeneste, som er viktig for inn og ut av kryptovaluta. Det er jo bru mellom våre vanlige penger, vanlige finanssystem og kryptouniverset. Slik sett er jo det også som er viktige i reguleringssammenheng, som vi skal komme inn på litt senere utover høsten. Vi har handelsaktører, de som er betalt, eller som legger til rette for å ta betalt i kryptovaluta, bitcoin for, i vårt tilfelle da. Merchants på engelsk, de er også for så vidt viktige. Det har vært en nedgang i antallet de siste årene, helt til nå de siste tiden der Lightning-nettverket har begynt å for alvor bli viktig å ta seg opp. Og nå vil nok denne gruppa vil nok øke en god fremtid. Så jeg har sett opp og styresmaktes i 60 grupper her med en parentes. Men det er klart at styresmakten gjennom regulering har en viktig innflytelse på bitcoin og på kryptovaluta. Da ser vi ikke minst av ting som skjer i Kina. Så var så vidt innom i kommentarene her. Nyheter for Kina, det har vært en gjenganger i nesten hele bitcoins historie, og det er fast at det kommer skremsel fra Kina på en eller annen måte, eller at media resirkulerer gamle Kina-nyheter. Av og til er det nye signal, sant? At de slo ned på visse deler av gravindustrien. Det var helt klart en ny ting, en voldsomt konkret ting, og den slo jo ut i bitcoin-aktivitet med en gang. Det siste signalet nå var jo et forbud mot kryptotransaksjoner, ikke forbud mot å eie bitcoin og andre kryptovaluta, men et forbud mot omsetning, så vidt jeg tolker det. Det er jo selv vekslingstjenester også blir slikket ned på. Da sender jo også bitcoin-kursen litt tilbake. Dette har vi sett voldsomt mye opp gjennom bitcoin-historien. Så jeg vil si at til mer Kina strammer inn, og til mindre avhengig vi blir av Kina, til bedre er det. Så selv om det på kort sikt kan slå negativt ut, så vil det på lang sikt være en god ting. Særlig den der utviklingen i graveaktivitet og distribusjon av rettekraften globalt er også viktig for bitcoin.
Vi så på opphoppen til Fulltjentdalen, Full Norddalen. De har jo også en viktig, altså en ting er jo å kontrollere transaksjoner og kontrollere blokker, samtidig sende transaksjoner og blokker rundt om i nettverket. Det er jo viktig daglig, det er dag-til-dag oppgave som Norddalen gjør hele tiden. Kanskje enda viktigere er at de holder andre viktige grupper i ørene. Jeg ser når jeg både ser omtale av bitcoin-grupper, ja, selv bitcoin, jeg også leser vitenskapelige artikler, så er det en del misforståelser rundt blant annet hva er det fullnoder, fullklienter kan gjøre. De stemmer jo ikke. Når det kommer en ny blokk, så er det jo ikke slik at fullnoden stemmer over den nye blokken, om den blir godtatt eller ikke. Hver node har kjører sin versjon av programvara. Mange kjører den samme versjonen, men noen kjører en eldre versjon. Det er ikke noe krav om oppgradering og oppdatering her. Dermed så kan de ha litt ulike regler å forholde seg til. Og stemmingen, den går rett og slett på hvilken versjon av programvaren kjører de, hvilken versjon vil de kjøre. Dette blir særlig viktig når det strammer seg til at det er uenighet i nettverket. Om for eksempel om veien videre. Vi skal gå nøye gjennom det som skjedde sommeren 2017, fordi det var da toppet det seg med diskusjonen om blokkstørrelse. Det var en ganske dramatisk tid for bitcoin, og uvisst hvordan dette kom til å ende. Og erfaringene fra den hendelsen er også viktig. Den setter en del ting på plass, og sa en del ting om hvordan det kan gå neste gang det blir ja, ulike oppfatninger om veien videre i bitcoin. For det vil alltid være diskusjon om veien videre. Det er helt klart, det ser du i alle åpne programsystem. Og vi skal se hva makt brukerne, altså fullklient, brukerne har i dette systemet og gjennom maktkampen, kan vi si det. Ja, litt vekstklienter, mobilapp, de har mindre tyngde fordi de er avhengig av fullklienter for verifisering av informasjon. Så de har ikke den tyngden som fullklientene har. Når vi snakker om bitcoin-brukere her, så snakker vi om fullklienter. Iallfall når vi snakker om makt og innflytelse. I starten var jo fullklient og graver det samme. Så får ikke noe mot hvor han setter i gang systemet på sin PC. Og da var både en bitcoin fullklient, samtidig som han også løste proof of work på den samme maskinen antagelig. Så fikk vi en spesialisering som jeg har sett på, hvor han skjøt jo fart, kjelen og spesial maskiner, spesialprosessorer, ASIC, ble utviklet. Det ble da jo etter hvert en egen industri. Og vi fikk egen gruppe som spesialiserte seg på å gjennomføre proof of work-arbeidet. Samtidig så var jo de, så jo de òg fullklienter. Altså, de jo både fullklient og graver. Men de fleste bitcoin-noder, de driver ikke med proof of work. De store sammenslutningene her, mining pools, Laug, kaller jeg det. Så bak en stort prosent tall med regneressurser eller hash rate, så er det ganske mange individuelle aktører. Det er viktig å ha med seg. Selv om vi da diskuterer faren for konsentrasjon og samarbeid om eventuelt skade av bitcoin. Ja, tilbake igjen til det som skjedde 1. august 2017, men dette skal vi som sagt gå relativt nøye gjennom.
en oversikt over graver, eller graver, lauger og mining pools. De ser et bilde fra oktober 2019, og til venstre 2 år senere. Det er altså et ganske nytt, oppdatert oversikt. Og selv om de ser at det er en del noen navn ser de går igjen, for eksempel via BTC, så har de cirka doblet andelen sin og rekner ressursene. De ser Antpool så har vokst en god del siden i løpet av de to siste årene. En stor aktør som Poolin finner vi ikke at det, jo, den har gått litt ned. Da ser de fra 15,2 til 12,3. F2 Pool var vel også med, nå ser de ikke hele bildet, men var vel også med i 2019. Så de store aktørene for 2019, de store gravelaugene for 2019, de er jo fortsatt ja, til dels. Noen har økt andelen sin en god del. Andre har gått en god del tilbake da. Men viktig bak disse tallene som er altså kanskje opp i flere tusen individuelle aktører. For du har graveutstyr, så melder du maskiner eller maskinen dine inn i en pool, et laug. Og grunnen til det jo, du kan jo drive graving på egen hånd. Og det er litt så å ta et lodd i lotto. Det er svært små sjanser for at du vinner. Vinner du da, så blir jo gevinsten der etter, men du må kanskje vente mange år, og kanskje får du aldri gevinsten. Akkurat på samme måte er det i graveindustrien. Du alene blir forsvinnende liten. I det store bildet, og det er da mye bedre å melde maskiner inn i en mining pool, gravelaug, og så får du rett og slett din andel av reknekraftig i det lauget. Du får jo egentlig også, du får din andel av samlet reknekraft i nettverket. Og fordelen er jo at da får du en bitteliten utbetaling. Jamle, i stedet for å vente på den store gevinsten. Du får bitte litt hver måned, eller hvor ofte du har sett opp at det skal være utbetaling. Og det er den måten de fleste driver på. Noen aktører er jo ganske store, så de kan jo ha en stor del av selve grave laugården. Og hvem er det som står bak disse her gravesammenslutningene? Det er i stor grad kinesiske aktører. Nå betyr ikke dette at aktiviteten foregår i Kina. Det gjorde jo i stor grad da frem til egentlig inngangen av 2021. Var vi rekna med at det kanskje 60-70% minst av graveaktiviteten foregikk i Kina. Nå har den gått ned til under 50%, kanskje rundt 40%. Så det er en dramatisk tilbakegang på aktiviteten i Kina. Fortsatt er det kinesiske aktører som er dominerende, men de har flyttet ut aktiviteten sin i stor grad til andre land. Det sier jo at den første ikke-kinesiske sammenslutningen, det er en basert i USA, Foundry. Og på sekste foreløpig og sekste største sammenslutning, det er Slush Pool. Det er en interessant, mining pool.
Det er den første bitcoin-miningpoolen. De starta det som nå har blitt en kjempeindustri. Og de var på en måte arkitekten bak måten du samler mange individuelle aktører til én stor sammenslutning. Dette gjorde de i 2010. Et tsjekkisk selskap. Og de har òg en del holdninger og filosofi som mange vil si er absolutt i tråd med bitcoin sin hovedintensjon. Disse her meningene kan jo ha litt ymse motivasjon. Jeg tror jeg kan si at Slashpool er en av de ekte bitcoin-tilhengerne. Det er en viktig aktør, selv om de ikke har mer enn vel 5% av regnekraften, så er de likevel viktige. De har òg stått i spissen for å utvikle ny programvare for mainboards, altså sammenslutninger. Og en av de tingene de har lagt stor vekt på, er at de enkelte aktørene i en slik pool skal ha mye mer å si i forbindelse med f.eks. omstridte veivalg. Det er ganske viktig, fordi de sammenslutningene de signaliserer jo støtte eller ikke støtte til nye forslag i bitcoin-systemet. Dermed så er de viktige da for en slags første godkjenning av nye forslag. Og det vil jo være uheldig hvis slike beslutninger er sentraliserte, og det er de til en viss grad hittil. I de fleste slike sammenslutninger så blir slike beslutninger tatt på en måte på administrativt nivå, altså de som da styrer sammenslutningen. Og den enkelte graveren, den enkelte aktøren har mindre å si. Du måtte jo i så fall bare melde deg ut og melde overgang til en annen da, hvis du var uenig i politikken. Men Slashpool gjør nå et selskap og et system som heter Brains, Brainns. De har lyst til å sjekke det nærmere. De utvikler da programvare som skal gjøre det lettere for enkeltaktører å få innflytelse. Ja, spørsmål her om en miner kan være den første til å finne en gyldig hash, men likevel ikke være den som får utbetalt belønningen. Det kan skje hvis to gravere finner løsninger omtrent på samme tid. Da kan det hende at den som var nest best, likevel får belønningen. Og vi skal se senere på hvordan det kan skje. For det er ikke nødvendigvis den som finner en gyldig hashverdi, som først får belønningen. Normalt er det det, men i noen tilfeller så kan det tenkes at den som kommer rett etterpå, faktisk stikker av med belønningen. Og så er det noen som ja, Rune nevner Compass Mining. Ja, det er òg en viktig aktør her nå. For de er viktige i den trenden som vi ser nå innenfor graveindustrien. Og det er mer distribusjon, lettere for enkeltpersoner, slik som oss, meg og deg, å delta i denne delen av bitcoin òg. Vi kan nå kjøpe ei gravemaskin. Da kan vi det. Gjennom Compass Mining. Det er mulig at det er andre aktører òg, men de er kanskje det mest kjente. Vi kan peke på i maskinen. Denne her vil vi ha. Det er to store aktører som lager graveutstyr, hardware for bitcoin-graving. Og det er først og fremst Bitmain. Vi ser det òg en stor aktør innenfor selve graveaktiviteten. Og så er det en aktør som heter MicroBT. Jeg er litt usikker, så får de hjelpe meg med. Men det er to dominerende aktører. Compass Mining, der kan du gå inn og så peker du på for eksempel i maskinen for Bitmain. Så den vil du ha.
Og så peker du på en lokasjon, altså en plass. Du vil ha den i, la oss si, ja, jeg tenker da en lokalisering i Kanada. De har den strømprisen. Eller Norge, hvis den er på lista. Jeg tror ikke det er noen norsk på lista. Men uansett, du kan plassere maskiner i der du vil. Og så setter du rett og slett i gang. Du må betale for maskiner da. Det forstår en god del, men det er likevel en interessant utvikling vi ser akkurat der. Da var den brukergruppa gravere, og så er det utviklerne da. Denne påstanden her, eller informasjonen her, den er jo fra 2019 da. Den har jeg ikke oppdatert, men jeg tror det er bare to heltidstilsette utviklere. Så da har hovedgruppa å gjøre endringer i programkoden. De er tilsluttet noe som heter Digital Currency Initiative ved MIT. Men vel å merke at det er ikke MIT som betaler disse. Disse er betalt og sponset av næringen og ulike selskap. Mais et prosjektfinansiering, kan vi si. Det er ikke disse som utvikler ny kode i Bitcoin, bare for å gjøre det klart. Disse har oppgave å sette i verk endringer, så det vet jeg ikke, så det er enighet om. Utviklingen skjer, og mange frivillige utviklere, altså akkurat slik så åpen programvare blir utviklet. Det er mange som bidrar til utviklingen av programkode. Mye av den utviklingen kommer nok aldri inn i Bitcoin-koden, men en god del blir jo da enighet om å bli trykket inn i koden. Og det er akkurat den jobben med vedlikehold av koden, er det da, jeg tror det er to-tre utviklere som dreier oppgave å gjennomføre det. Ja, det er ganske mange som bidrar. Hele programkoden blir jo vedlikeholdt på GitHub, så de mange kan kjenne. Det er jo sentrale nettstedene og tjenester for å vedlikeholde fri programvare, åpen programkode prosjekt. Den er nå eget av Microsoft. En litt usannsynlig utvikling, men Microsoft kjøpte denne tjenesten for et par år siden. Jeg husker jeg kommenterte at det var omtrent så Norske Kirke skulle ta over ansvaret for Human-Etisk Forbund, for det er såpass utenkelig vare, men det ser ut så langt at det har gått bra, at Microsoft faktisk respekterer den grunnleggende filosofien som ligger bak i slik tjeneste. Microsoft er jo ikke akkurat kjent for åpen, fri programvare, da, bare så det er sagt. Her er et eksempel fra litt tilbake, altså versjon 0, søkjern 0. Ja, den har ingenting med 20 søkjern, det var tilfeldig at den kom i 20 søkjern, men uansett da. Mer enn 700 innarbeidet endringsforslag fra 135 bidragsytere over en periode på 20 måneder. Bare for å gi et bilde av, dette er altså grundighet, forsiktighet, enormt grundig kvalitets- og feilsjekking. Det er altså kjennetegnet Bitcoin. Sikkerhet. Ikke overila, ikke uprøvde løsninger. Altså, her må en være så sikker som mulig på at endringer en innarbeider ikke har uheldige sidevirkninger. Dette står i sterk kontrast med for eksempel Ethereum, som vi skal se på litt senere, og de fleste andre kryptosystemer, der det er full fart og en helt annen filosofi. Det gjør jo også at de kan jo mye kjappere prøve ut spennende ting da med og ganske stor risiko når ting ikke går så forventet. Dagens
Bitcoin-programvare, altså Bitcoin Core, den nå i versjon 22. De husker kanskje at de fjerner nullen før siste versjonen kom, fjerner de nullen. Uten at det har, kanskje det var et signal om at nå er vi ferdig med beta, nå er vi over i full version, så att säga. Ja. Programvaran vinner idag. Den maktfördelningen vi ser i Bitcoin, den har ganska många likhetstegn med det opprinnelige maktfordelingsprinsippet som de sikkert kjenner, og det som da opprinnelig ble formulert av Montesquieu. Altså en tredeling av makt i, for at ingen skal ha, altså for å rett og slett unngå monopol, maktmonopol og da egentlig diktatur. Og den opprinnelige maktfordelingen den var jo da delt i lovgivende, eller er delt i lovgivende, utførende og dømmende makt. Ekstremt viktig, og dette er jo det som kjennetegner de fleste vestlige demokratier. De prøver å tilstrebe den maktfordelingen, og at det skal være uavhengige makter. Stortinget skal ikke kunne påvirke og instruere domstolene, sant? De skal gi lover, men de har ikke noe med hva leis loven de praktiserte. Og regjeringen er også sett til å for den utførende politikken, av politikk, så å si. Ja, dette kjenner du jo. Her et bilde av vår venn Montesquieu. Då sätter in i Bitcoin ramverk där vi har de tre centrala brukargruppen fullnoga, utvecklare, gravare. Och hvis vi då vi tar oss den friheten att vi överför maktfördelningsprincipet till de viktigaste Bitcoin-gruppen, så kan vi säga att utvecklaren är ju då den lovgivande makten. De definerer loven, altså reglene for programvaren. Programvaren er Bitcoin-regjeringen. De står for dag-til-dag drift, egentlig, eller ja, vi må si det, dag-til-dag drift av Bitcoin-nettverket med å behandle transaksjoner, pakke det i blokket, rekne på proof of work, ja, den daglige gjør at Bitcoin surrer og går takt fast. Og så har vi Bitcoin brukeren fullnoderen, så da er den dømmende makten. Igjen skal vi bruke situasjonen i 2017 for å se på hva dette kan utarte seg i praksis. Montesquieu var jo da en fransk dommer, politisk filosof, ja, var vel slik så mange på den tiden da, mange av de privilegierte, en slags alt mulig mann. Og tankene hans inspirerte både amerikanske grunnlov i 1776 og selvsagt den franske grunnlov i 1791. Og indirekt også den norske da, fra 1814, fordi den norske grunnloven er sterkt inspirert av både den franske og den amerikanske grunnloven. Par spørsmål her, så jeg tror vi tek i etterpausen, da tek vi en pause til kvart over. Mulig at det kom svar på det spørsmålet, jeg skal kikke litt på det. Men da fikk vi en pause til kvart over to.
Da satte vi på at andre økt og litt mer om maktfordelingsprinsippet. Men sammenligningen med det opprinnelige maktfordelingsprinsippet tror jeg kan forsvares. Men det i alle fall lettere å fokusere på forsvare de ulike aktørene sin rolle og den makten de har. Det jo et det jo et dynamisk maktspill, egentlig. Og den kommer til uttrykk ved visse, i visse situasjoner, selv når det oppgradering, oppdatering, så kan det være mye diskusjon rundt. Da vil så denne dynamiske maktfordelingen bli sett på prøve. I tillegg til de dominerende gruppen, så har vi også andre involverte, så det viktige, selv om ikke de har den samme muligheten til innflytelse på systemet, så det tre førnevnte gruppen. Vi har jo da først og fremst vekslingstjenester, så det jo egentlig viktige. I Bitcoin, så då är basert på proof of work, så vill inte vekslingstjenest, ja, det ligger lite lite dårlig, hvis jeg kan det så. Se om jeg kan gjøre noe med det. Blir det bedre nå? Er det OK lyd? Hvis ikke så dropper jeg AirPods og prøver uten. Bedre, ja. Ok, da fortsetter jeg. Ja, vekslingstjenesten. Jeg var inne på Bitcoin har proof of work, så konsensusmetode. Hvis Bitcoin hade haft proof of stake. Alltså Ethereum har ju planer om att gå över till proof of stake. Då blir plötsligt växlingstjänsten en långt viktigare aktör. För de vill sannsynligtvis tillby staking-tjänster som det heter. De sitter jo på store beholdninger. Ja, nå. Ja. Jeg har masse piping i AirPodsen. Jeg håper de ikke hører det, men jeg har ganske forstørrende for meg. Hvis det fortsetter, så må jeg bare kutte det ut. Vekslingstjenesten kunne hatt en viktigere rolle hvis konsensusmetoden var proof of stake, og det vil vi jo nå kanskje få sett i Ethereum når de omsider kommer over på den konsensusmetoden. De sitter på store, de kontrollerer egentlig store summer, for brukeren står ikke kontrollerer egne nøkler, men har kryptovaluta liggende på börsen eller växlingstjänsten. De vill nog tillby så kallade staking-tjänster, alltså det man kanske kan kalla depositum-tjänster. Och därmed kunna få en viktig roll också i tillfälle diskussion om utvecklingsrättning. Det är en stor show, men men än så länge så kan man säga att Bitcoin har inte växlingstjänsten stor inflytelse på utvecklingen av Bitcoin. Det är viktigt på många måter, men inte akkurat på det området. Det är ju viktigt för att tillby
i bru mellom ordinær valuta og kryptovaluta, og både fram og tilbake. Det er viktig for regulatorene, altså det er viktig for styresmakten så, i det arbeidet med regulering av dette nye domene. Og vi har sett at det var en ganske stor innstramning på kundeidentifisering. Det som heter KYC på engelsk, Know Your Customer. Det har vært stadig strengere krav. I Norge har vi så vidt jeg vet 4 vekslingstjenester som er registrert i Finanstilsynet. Det er vel ingen godkjenning så vidt jeg vet, men det at de er registrert i Finanstilsynet betyr at de har forpliktet seg til å følge lov og regler på dette området. Og slik sett vil være tryggere enn andre tjenester. Så for deg og dere som vil handle bitcoin eller kryptovaluta, så anbefaler jeg sterkt å bruke en av de som er registrert til Finanstilsynet. Det er jo da Bitmynt, driver av vår venn Sturle Sunde i Florø. Det er Kaupang Krypto, som nå eier da Arcane Krypto. Det er NBX, som var startet sin del av Norwegian, så har Norwegian eiere. Altså flyselskapet Norwegian. Det er for så vidt et selvstendig selskap, men har jo da sammenheng med Norwegian. Og så er det en børslig vekslingstjeneste som heter Firi. Det er nettskiftet navn fra Mirai X, det heter tidligere. Vekslingstjenesten, de oppbevarer i mange tilfeller kryptovaluta for brukerne. Ikke alle. Bitmynt, Sturle Sunde, han har aldri oppbevart bitcoin. Han handler med bitcoin, men oppbevarer det ikke. De andre tre her, de tilbyr brukerne å lagre bitcoin på, og eventuelt andre kryptovaluta på deres tjeneste. Og da kommer vi jo fort bort i ikke dine nøkler, heller ikke dine penger. Not your keys, not your coins. Det er også en viktig læreregel, læresetning i bitcoin og kryptovaluta. Det er risikabelt å la vekslingstjeneste ta vare på kryptovalutaen din. Du bør ta hånd om det selv. Det er det beste rådet. Så har vi de som tar imot kryptovaluta som betaling for vare og tjeneste. Jeg sa at den delen har gått tilbake fra i hvert fall tidligere år. Men vil ta seg opp at nå når Lightning-nettverket vekster fram og blir viktigere og viktigere. Så det gjenstår jo å se dem. Det er da jeg tror det blir flere som tar imot bitcoin som betaling, fordi det blir enklere og billigere og raskere. Gjennom Lightning-nettverket. Og stadig flere bitcoin-lommebøker kommer med støtte for Lightning, og det blir mer sømløst for brukerne, ikke minst da. Det har vært litt for dårlig brukervennlighet, og det er for dårlig brukervennlighet generelt på dette området, men det er i bedring, for å si det slik. Lite utvikling, ja, både og da. Den utviklingen vi ser i lag 2, altså off-chain betalingslag, er i voldsom utvikling og vil endre på dette. Et av de tydeligste, noen av de tydeligste eksemplene er jo først og fremst innføring på bitcoin som lovlig betalingsmiddel i El Salvador. Vi hørte jo Torkel Rogstad. Så rapporterte de direkte fra El Salvador den ganske store endringen. Der er jo Lightning, der er det lagt i rette for at Lightning så først og fremst blir brukt. Twitter har også nylig annonsert og startet opp muligheten for å betale med
Lightning, gjennom Lightning-nettverket, da du kan sende bitcoin til andre, til Twitter-brukere. Det er et samarbeid med et firma som heter Strike, så da er leder av en som heter Jack Mallers, som jeg vil ha sikkert kjenne til. Dette er også et spennende utvikling. Twitter har jo Jack Dorsey, som er en av så vel er CEO og en av grunnleggerne av Twitter. Og Jack Dorsey er kjent som en viktig bitcoin, viktig person som har satt så mye på bitcoin og på støttet nettverket. Han var på han deltog på en Bitcoin-konferanse i sommer, där han var intervjuad, och han sa då att hvis han inte hade blivit med Twitter och Square, ett betalningsfirma som han också styrer, han har något att göra då. Hvis han inte hade drivit de två sällskapen, så ville han ha drivit på fulltid med Bitcoin. Så det är ju inte tvivl om att han är överbevist om Bitcoins fördel och framtiden så då representerar. Vi kan bruka ett hack eller inbrott i 2019 som ett exempel på diskussioner som kan uppstå i Bitcoin-nätverket. Det skedde med Binance, så är då en av de största växlingstjänsten i världen. Och Binance är ju på något sätt ett slags total koncept, ska vi kalla det. De driver med ganska mycket, de driver med växlingstjänster först och främst, de driver också sin egen blockchain, Binance Smart Chain, så det är väl kanske först och främst en Ethereum-utfordrad, men det är en av de stora blockchain-systemen och kryptovaluta-systemen. De hade ett inbrott i maj 2019 där 7000 bitcoin försvann. Det står att det är värt 500 miljoner norska kronor. Jag tror inte det är uppdaterat med dagens kurs. Där kan vi räkna ut till det. Ägaren så kallar sig CC, Xiangpeng Zhao. Han är kinesisk upprinnelse. Han föreslår då att göra om transaktionen, alltså gå in och korrigera Bitcoin-blockchain. Ett särdeles kontroversiellt utspel för att säga våldsamt försiktigt. Det var ju så att det rast avvist av Bitcoin-samfunnet. Samtidigt så är det ett intressant tankeexperiment. Hade det gått an, rätt och slett? För dig som vill grava lite djupare i detta så ja, vi kan läsa lite om det på min egen blogg. Jag har adress för stad under och ser också en intressant podcast med bland annat Andreas Antonopoulos där de diskuterar nettopp det här och diskuterar genom olika scenario. Om det är möjligt helt enkelt, och så kunde det vara gjort av olika motträck. Det är intressant, inte minst i ett spelteoretiskt perspektiv. Vi ska bara ta ett par ting därifrån. Alltså, för det första så måtte en bitcoin-omgöring tekniskt sett ha skett så ett 51% angrepp. Så Binance måtte då ha överbevist nok gravare till att de hade majoriteten av räknekraften och därmed kunde omgöra transaktionerna. Då måste gravaren gå tillbaka till den blocken där angreppet skedde och genomförst en dubbelbruk, en dubbelspänning. Men som vi vet från förr, inte nog, alltså i tillägg till att de måste gå tillbaka, så måste de också passa på att de är helt fritt med nya blocker.
De måtte ha laga nye blokker derifra, så de måtte på en måte jobbe dobbelt. Og med da usikker kompensasjon. Fordi hvis de da visste at de ikke klarte å holde tritt med blokkjeder og nye blokker, så kunne rett og slett belønningen som de da ga seg sjøl, ha blitt viska ut. Fordi kjeda deres ble ikke lang nok. Så dette ville være et ganske usikkert eksperiment. Og her er virkelig tid penger. Til lenge tid før korrigeringen ville blitt iverksatt, til vanskeligere ville det blitt. Til flere nye blokker som kommer, til eksponentielt vanskeligere blir det å gjøre om tilbake i tid. Og så er det bra at da, når det har gått en stund, så ville jo de bitcoins som var tatt fra Binance, ha sirkulert videre i systemet. Omsider òg nådd uskyldige personer som har kjøpt bitcoin, ikke at det var dette stammer fra Binance-hacket. Og de ville jo da ha mistet de bitcoin hvis dette ble omgjort. I lengre tid gikk til større skade ville korrigeringen òg ha ført til. Så kunne jo svindleren ha svart med et hvis han eller hun, de var smarte, så kunne de jo komme med et mottrekk. De kunne jo ha tilbudt kompensasjon for gravere som da holdt seg i ro og ikke ville delta i reorganiseringen. Det ville koste mye mindre enn reorganiseringen. Dette er jo da delteori på sitt beste, om du vil. Så, altså, det utspillet fra CC, altså Binance-sjefen, ble jo bare slått ned og var helt uaktuelt. Det er én ting, sant? Men samtidig er det interessant å se et tankeeksperiment. Så er det interessant å se på hva kunne skjedd da. Og det betyr at det er ikke lett å gjøre om ting i bitcoin. Det er ekstremt vanskelig av ulike grunner. Videre kunne jo brukerne ha nekta reorganiseringen. La oss si at vi hadde graverne gått med på det. Vi prøvde da å gå tilbake og gjøre om transaksjonen. Men de brukerne som var imot reorganiseringen, kunne da ha rett og slett bestemt seg for å satse på en versjon av programkoden som da ikke godtok den reorganiseringen. Og du har fått det som heter User Activated Softfork, UASF. Igjen er det spillteori i spill, om en vil. Nei, det er et godt poeng her fra Håkon. Han sa jo til slutt at han ikke ville ha gjort det, eller han bestemte seg for å ikke gjøre det, men så mye jeg ser her, så hadde han svært små sjanser for å helt ikke ha gjennomført det, om han hadde fått med seg noen av graverne på det. Så kunne en òg prøve å svarteliste adresse som svindleren brukte. Men det ville òg ha vært vanskelig. Da hadde en beveget seg òg ut i et vanskelig terreng. Og en ville ha sendt et svært uheldig signal til styresmakten. Andreas Antonopoulos oppsummerte det som availability, som fører til responsibility, som igjen fører til liability. Altså, hvis en først gikk inn på den veien med å prøve reorganisering, så da er availability, så ville det ha blitt oppfattet som møtt med et ansvar, altså responsibility, for å gjøre noe lignende i framtiden. Og det ville ligge av sitt fast krav, altså sin liability, sitt krav mot hele bitcoin-nettverket. De stiller her òg konturer av en katt og mus-kamp. Hvor mange ledd en transaksjon måtte gått gjennom. Det var umulig å nøste tilbake. Konklusjonen er
en reorganisering i bitcoin-nettverket er i praksis egentlig umulig. Med alle de følger det ville fått, og alle de måter det kan møtes på med mot. Og her hjelper UTXO-metoden oss å gjøre det vanskeligere enn et kontobasert system, som for eksempel Ethereum er basert på. Og Ethereum hadde jo en slik reorganisering i 2016, den berømte, for ikke å si, jeg vet ikke om jeg skal si fatale, det er vel litt sterkt uttrykk, men i alle fall en ganske kjent reorganisering av Ethereum blockchain i The DAO hack, så det heter, sommeren 2016. Jeg tror vi må vi skal se på det andre når vi kommer inn på Ethereum litt senere. Men før da så skal vi også se på hovedforskjellene mellom UTXO-metode og organisere valuta på, og en kontometode. Og kontometoden kjenner vi jo for så vidt fra dagens finanssystem, så det er jo UTXO-metoden så er den litt mer ukjent her. Men vi skal se på fordel og ulempe med de to metodene. Ja, denne figuren har vi sett, blockchain-teknologiens trilemma, de tre egenskapene, sikkerhet, desentralisering, skalering, der vi ikke kan oppfylle alle på en gang. Vi må velge vekk i stor grad den ene av de tre. Eventuelt må vi renonsere på et par av dem for å styrke de tre. Bitcoin har bevisst, altså Satoshi Nakamoto valgte bevisst bort skalering kapasitet til fordel for desentralisering og sikkerhet. Dette kan på en måte ikke sies ofte nok, men stadig kommer folk inn og peker på. Nå er jeg i en diskusjon i Dagens Næringsliv med investeringsdirektør i Nordea, Robert Næss. Så da hadde jeg et innlegg i slutten av forrige vika der han pekte på hvor enkelt det ville være å forbedre bitcoin, sant, med, og ville bruke mindre strøm. Dette ser vi igjen og igjen. Det er jo selvsagt laget et bitcoin-meme på det også, og den er, ja, jeg oppdager nettopp bitcoin, og jeg er her for å fikse det. Ja. Og ser på en måte glatt vekk fra 13 år pluss arbeid i systemet, og ikke fra hvem som helst heller. Jeg vil påstå at de som står bak bitcoin-utvikling og for så vidt kryptovaluta er blant de smarteste utviklere vi har her på kloden. Så da å komme fersk inn og si at ja, men hvorfor ikke heller gjøre slik? Det tyder på at du ikke helt har oversikt over systemet. Ja, jeg kaller det Robert Næss, Satoshi Nakamoto. For litt, men jeg fikk jo en melding fra Robert Næss som takket for innlegget, og han sa at det var godt formulert, så han skulle komme med et svar. Så jeg ser jo frem til det, så fortsetter med diskusjonen i Dagens Næringsliv. Men det seriøse her er at så de kjenner fra andre områder, du kan ikke bare storme inn på et nytt område og si at men hvorfor gjør jeg ikke det på den måten? Altså i akademia, du er inne på et nytt forskningsområde, og så satser du på hvorfor gjør jeg ikke det slik da? Det er jo den måten de gjør det på, det skal jo helt ulogisk og ganske dumt. Før du har egentlig sett deg inn i forskningsfeltet, det går ikke. Du kan heller ikke rekne med å få publisert noe før du har studert forskningsfronten. Du må ha oversikt over det før du heller kan ytre deg. Og, det gjelder vel her også. For all del, vi skal diskutere bitcoin og kryptovaluta. Ikke noe forsøk på å stoppe diskusjonen, men diskusjonen må være kunnskapsbasert, og det må være
fundamentert i en god forståelse av systemet. Du må ha lest deg opp på det før du begynner å foreslå endringer. En figur her der vi så er fra en publikasjon som jeg og Arin Jansen, som vi hadde med oss, snakket om internett. Vi publiserte en artikkel i 2018, da vi skisserte, prøvde å lage en skisse av Bitcoin-nettverket slik det er bygd opp da. Med node-til-node routing, blockchain-lagringssystem i botten her, konsensusreglene med proof of work, sin del av basissystemet, og valutaen er også en viktig del av hele systemet. Altså, valutaen er helt nødvendig for et åpent, i åpent blockchain. Den må ha kryptovaluta som incitament, ellers fungerer ikke den. Da må du stenge tilgangen på enkelte områder. Da kaller de tre nivåer her for basisdelen og i blockchain. Så over her, basisarkitektur, over her så kan vi ha ulike lag. Og vi har snakket en del om lightning, og betalingskanaler er jo da, kanskje da området der det skjer mest. Men du har også andre utviklingsretninger som også er interessante. Blant annet det som heter sidekjede, sidechains. Den mest kjente her er vel liquid blockchain, så er sidekjeder til Bitcoin-nettverket. De benytter seg av Bitcoin-valutaen, men har en annen sikkerhetsmodell enn Bitcoin. Det er det som heter en federert modell, altså sikkerheten er da lagt til i gruppa godkjente noder. Så den er jo at veldig mer sentralisert enn selve Bitcoin. Og så er Bitcoin-valutaen som blir brukt i den liquid-kjeden. Den kjeden har noen fordeler framfor Bitcoin, sant? Men den har jo selvsagt også bakdel i form av å være mer sentralisert. Vi har et annet lag, kanskje kallet sidekjeder, også har spesialisert seg på å legge til rette for smartkontrakter mer. Typen der vi finner Ethereum på Bitcoin, det er et prosjekt eller en utvikling som heter Woodstock, blant annet. Og vi har mange andre utviklingsprosjekt. Og vi kan si at dette er mellomlaget da, i den lagdelte arkitekturen, og på toppen har vi applikasjonslaget. Der er jo de til slutt bruker tjenesten. Og i mange tilfeller vil det være i form av lommebøker, mobilapper da, ofte, så gjør det ulike ting. Betaling er det mest innlysende, men det kan også være for eksempel dokumentautentisering, og det kan være samhandling med smartkontrakter. Dette er mer en generisk, generell lagdelt arkitektur som kan gjelde for flere. Det vil jo dels gjelde for Ethereum og andre blockchain også, men her er det Bitcoin som er brukt som eksempel. Da. Litt mer om Lightning, lynbetalinger. Så da er løftet bort ifra hovedkjeden. Og hele poenget er at du trenger ikke konsensus. Hele verden trenger ikke være samstemt. Hele Bitcoin-verden trenger ikke bli enig om at du kan nå kjøpe en kopp kaffe. Det er på en måte innlysende, sant? Men samtidig har det ikke vært et sånt stort og viktig diskusjonstema i Bitcoin-miljøet. Den diskusjonen er over. Småbetalinger skal ikke skje på Bitcoin-blockchain. Ja, han kan jo da. Hvis du vil ikke betale for det, så må du gjerne kjøpe kaffe og øl på Bitcoin-blockchain, men vær forberedt på å betale for det. Fordi du da dreier i gang et apparat som nødvendigvis er kostbart, skal være kostbart. Det vil være smartere å bruke Lightning til slike ting.
viktig forskjell mellom Lightning og Bitcoin blockchain er jo at du går ifra alle til alle til en til en kommunikasjon. Altså ifra broadcast, altså kringkasting, så Bitcoin blockchain bruker til det som heter unicast. Lightning, det ruter transaksjoner direkte mellom noder, slik TCP-IP-protokollen gjør det, og ikke til alle deltak, alle noder i nettverket. Det blir mye mer effektiv på den måten. Ja, et godt spørsmål her. Hvorfor kan gebyret være så lave? Det er jo fordi at vi har ikke den, vi trenger ikke konsensus om de betalingene. Vi trenger ikke proof of work. Det vi betaler for her er rett og slett at andre noder, andre lightning-noder da, stiller opp med en viss likviditet, slik at vi har mulighet til å rute betalinger videre. Skal se litt på det. Og, hvor, og dette er jo, og det siste delen av spørsmålet, dette er jo et sånn viktig spørsmål med litt uklart svar. For det første, så er ikke graveren involvert i lightning-betalinger, bortsett fra når du oppretter en betalingskanal, som det heter, når du da etablerer en lightning-kanal, da er det en ordinær bitcoin-blockchain-transaksjon. Og når du avslutter en, når du stenger en lightning-kanal, så er det også en ordinær bitcoin-betaling på blockchain. Så åpne og stenge en kanal, det er to ordinære bitcoin-betalinger. Da kommer jo gebyret til graveren inn. Alt som skjer mellom åpningen og avslutningen av en kanal, har ikke graveren noe med. De tjener ikke noe på det. Der er lightning-noder, altså står for routing, og så tar et bitt lite gebyr for å rute betalingen videre. Og kapasiteten er jo da en helt annen orden, en helt annen skala enn på hovedblokkjøen. Her snakker vi om tusenvis, for ikke å si millionvis av transaksjoner. Altså Lightning er jo konstruert slik at i motsetning til Bitcoin-blokkjøen, til flere noder som deltaker til raskere blir systemet. Til flere brukere, til raskere blir systemet. Og det motsette er jo tilfellet på Bitcoin, da. Til flere transaksjoner, til tregere vil det egentlig gå opp i transaksjoner, hopes det opp. Men her er det omvendt. Her går det raskere til flere som brukere. Og det er jo ideelt for å overføre små beløp. Kan jo overføre brøkdel av et øre. Fungerer godt til mikrobetalinger, slik som ikke er mulig i dagens ordinære finanssystem. Vi har sagt at det er lave gebyr, og gebyret er på størrelsesorden 1 øre, kanskje. Altså, vi snakker i norske kroner, kanskje mindre enn det. Og det spesielle med Lightning er at det fungerer bedre til mindre beløp. Til større beløp vi prøver å overføre, til vanskeligere kan det være å få det gjennom. Men vi skal se på for det tilfellet. Her er en figur som viser en grov skisse, betalingskanal blir opprettet, hvordan Lightning fungerer. Jeg tror det er, sier ikke alle figurene, men jeg tror det er vår venn Alice og Bob igjen. De oppretter en betalingskanal, og da gjør de ved å låse fast en sum bitcoin på hovedblokkjøen. Altså de legger en, la oss si en bitcoin inn i en safe. Og begge to har koden til den safen. Spørsmålet her om Lightning blir mer så kreditkort sammenlignet med debitkort. Ja, det er en god sammenligning, fordi på samme måte som kreditkort, da du samler opp mange betalinger, så gjør du opp kanskje en gang i måneden.
Det er egentlig samme prinsippet som Lightning. Så på mange måter stemmer det godt. Og debitkort blir jo trukket direkte, omtrent som en bitcoin-betaling òg blir trukket direkte og er endelig oppgjort. I Lightning-systemet så kan du, slik som figuren her viser, først reserverer du en viss sum, og så handler du da fram og tilbake både mellom Alice og Bob, men òg med andre aktører. Og dette kan pågå ganske lenge. Det er opp til hver enkelt aktør her å bestemme hvor lenge skal du holde kanalen åpen, hvor lenge skal du drive på. Du kan tvinge fram en avslutning hvis det er forsøk på juks her. Da blir det tvinga fram en tvungen stenging av kanalen. Og da skal du prøve seg på juks, fordi sikkerheten i Lightning-nettverket er ikke så full i bitcoin. Derfor må det være andre mekanismer her for å prøve å hindre juks. Juks kan oppstå. Da vil kanalen bli lukka, og den som prøvde seg på juks her, vil miste sin reserverte bitcoin. I dette tilfellet, da, hvis begge to har låst en bitcoin i safen, og Bob er den som prøver å lure systemet, så vil han miste sin bitcoin. Uansett hvor saldo han har til gode i det kanalen blir lukka. Og når kanalen blir stengt, så blir det gjort opp. Her i dette tilfellet har Alice 1,2 bitcoin da gode til handel fram og tilbake. Bob har 0,8. Det er smarte kontrakter, bitcoins versjon av smarte kontrakter, som er ganske primitive sammenlignet med Ethereum. Men det er òg bevisst. Bitcoin er først og fremst fokusert på sikkerhet. Sant? Til mindre avansert programmering du kan gjøre til sikrere systemet. Det er vanskeligere å gjøre avanserte ting, ja. Men det er en form for smarte kontrakter her òg. Når du reserverer, du oppretter en kanal, så reserverer du bitcoin, og så kan du starte å handle. Og du ruter òg videre i det nettverket. Hvis ikke du har en direkte forbindelse, så går du via noen andre som har en kontakt med den du prøver å nå. Ja, det er fortsatt mye utviklingsarbeid som står igjen, men dette systemet har utvikla seg enormt bare på de siste par årene. Så det er virkelig spennende å følge den utviklingen. Figuren her viser jo da Alice som betaler til Dave. Og det er ikke sikkert Alice har en betalingskanal til Dave. Og da må hun gå først gjennom Bob, som har en betalingskanal med. Bob har en kanal til Carol. Carol har på sin side en kanal til Dave. Så Alice vil nå Dave via Bob og Carol. Bob og Carol, de vet ikke at det er Alice som sender de bitcoin. De vet heller ikke hvem som er mottaker her. De vet bare at de får en forespørsel om å rute videre her 0,01 bitcoin. Det gjør de. Her er det òg mekanismer som gjør at hvis Bob prøver å ta dette uten å sende videre, så blir han straffa og kanalen avslutta mellom de to. Samme som vi så tidligere. Bob får et lite gebyr for å stille likviditet. Altså, han stiller visst mye bitcoin til rådighet for Lightning-nettverket. La oss si at Bob bare har 0,05 bitcoin på sin Lightning-node. Da kan ikke Alice rute betalingen sin gjennom Bob. Han har for lite penger til å rute den videre. Så her ser vi at til mindre betaling, til lettere er det å få betalingen gjennom. Fordi du er avhengig av likviditet i de ulike nodene du skal gå gjennom. Og til flere som deltar, er det lettere å finne ruta mellom to aktører.
Ja, de som ruter transaksjoner vi gjør, vet ikke noe om innholdet. Altså, Lightning har et slik sett et godt personvern, økonomisk personvern. De som ruter vi gjør, vet ikke noe om innholdet. Viktig. Og så er det en utfordring med sentralisering i dette systemet sammenlignet med Bitcoin, blockchain, og for her vil sannsynligvis vekse fram aktører, for eksempel vekslingstjenester, som vil være naturlige nav i systemet, og de kan bli så å si sentrale i dette systemet. Det som heter hub and spoke arkitektur. Vi kan se på en illustrasjon av Lightning-nettverket som nettopp viser det. Altså, viktig her, på Bitcoin-blockchain så er minimumsfaktoren diskplass. Gebyret er du betaler for plass. Plass er en begrenset ressurs. Du må betale for å få plass til transaksjonen. I Lightning-nettverket er minimumsfaktoren likviditet. Det skal ikke lagres noe her. Du skal bare ruta videre. Tek ikke vare på det. Og du betaler for at noen stiller opp med likviditet på vegen. Så det er to viktige forskjell på Bitcoin blockchain og Lightning-nettverket. Her er en illustrasjon av Lightning-nettverket for en stund tilbake. Men de ser her at i mylder og noder og kanaler, så er det noen sentrale punkter som peker seg ut. Så har langt flere inn- og utgående forbindelser enn andre. Dette kunne for eksempel være, det kan være for eksempel vekslingstjeneste. Dette minner jo også om en annen arkitektur, webben, sant? Så det også er etter hvert svært sentralisert med noen egentlig få ekstremt dominerende punkt. Vi kan se for oss at Lightning-nettverket kan utvikle seg i lignende retning, sant? Med noen få store, for ikke si giganter. Så da, la oss si Binance, Coinbase, det her store vekslingstjenester, så da vil ha hånd om de fleste betalingskanaler. Med de utfordringene det gir, reguleringsmessig på andre måter, så dette er en utfordring Lightning-nettverket må prøve å takle. Det er jo ikke et godt forslag til hvordan vi skal unngå det nå, da. Men dette er viktig å være klar for å deltake i utviklingen her. Potensiell risiko her. Ja, vi har noen få minutter til bare ta fort i gjennom noen megatrender, om du vil, i kryptoutviklingen. I begynnelsen var Bitcoin, og en viktig driver var altså Silk Road, så det var en slags finn for både ulovlig og viktig lystig aktivitet og tjeneste. Ja, hvis de har tid til overs, må de gjerne lese den artikkelen i Wired, den todelte artikkel. Det er utrolig fascinerende hvordan de til slutt rullet opp og avslørte hovedpersonen bak Silk Road, Ross Ulbricht. Dessverre så ble han straffet urimelig hardt. Så et tidlig forsøk på å skremme andre, så da var en lignende situasjon. Jeg tror nok det var en viktig grunn til at han fikk så strenge straff. Men det er jo det han ser og dette, så også er interessant da. Men historien er virkelig spennende. Vi fikk en framvekst av altcoins, alternative kryptovaluta i å si 2014-2016. Det grove, dette er grove trekk, sant? Da må de være klare med. Men vi fikk en strøm av nye altcoins, nye kryptovaluta. Det viktigste var selvsagt Ethereum, startet opp i 2015, og det var en av de første ICO-ene, altså Initial Coin Offerings. Da skal vi komme mer inn på Ethereum litt senere. Så har vi jo da ICO-bølger 2017-2018, som var rett og slett en vild vest med lansering av nye token, for å si det, basert på Ethereum.
at Ethereum blokkjeden er vertskap for tusenvis, for ikke å si hundretusenvis av ulike token. Og dette var en bølge i 2017-2018, og masse svindel, og mange miste mye penger i det. Så har vi framveksten av det som heter stabil valuta, stablecoins, fra altså, men vi kjørte Tether kom jo alltid i 2014, men først og fremst i 2017 og fremover, og fortsatt er stablecoins en sånn viktig del av kryptouniverset. En viktig bru mellom fiat og kryptovaluta. Vi har framveksten av lag 2-betalinger som vi nettopp har gått i juni med Lightning. Vi kan si fra 2017 særlig begynte da å ta seg opp, selv om konseptet ble jo presentert alt i 2014. Så har vi DeFi-bølger, desentralisert finans, som fortsatt pågår, vi kan si to-tre siste år i. Decentraliserte vekslingstjenester basert på smarte kontrakter, generer Ethereum, som er vertskapet, vertsblokkjeden. Uregulert område, enorm risiko, mange usikre prosjekt. Hvis du vil ha litt mer informasjon om dette, litt utenom, skal vi si utenom pensum da, så anbefaler jeg å høre på Erik Wall, kollegaen til Torbjørn Wull Jensen, Arkane Crypto, så da er gjest i en CoinDesk podcast. Han kom bruker DeFi-kondom. Interessant begrep, og de vil høre på podcasten hvis de vil vite hva det er for noe. Just det her, NFT, så nå er dagens hype. Har eksplodert siste året. Minner voldsomt om dotcom, for jeg har ikke så hukset det i 20 år tilbake i tiden. Dette kan umulig gå bra. Igjen er det Ethereum, så er plassen det skjer på. Forhengen jo til å tenke, er Ethereum er rett og slett plassen for svindel og det heter scam? Ja, det er da også, men det er noe mer enn det da. Det skal vi se mer på. Så har det jo også ført til den enorme interessen og ført til voldsom vekst i gebyr, fordi Ethereum-blokket og klarer ikke å håndtere alle transaksjoner, men det har ført til vekst i andre, altså Ethereum-konkurrenter, så Solana, Tron, Polkadot, Cardano, omstritte blokket på grunn av sentraliseringen de har innebygd i seg da. Jeg tror vi stopper der, og så får vi besøk av Erik Dale i neste forelesningstime. Altså han, Erik, kommer på besøk for i dag, så da kan de glede deg til. Erik kjent fra krypto for hele kongeriket, og han kjent figur i miljøet, så Erik skal vi snakke med fredag. Da sier jeg takk for i dag, og så snakker vi på fredag.